en eller annen gang, jeg tror det var folk og røvere i Kardemommeby, antagelig den første oppsetningen i verden, ja. Som i pausen så var det Bergensmesterskap finale i Klikkata. Okay. Det var det tre eller fire gutter, husker jeg, som sto frempe der i pausen, og så var det, så hadde de liksom final. Bam, bam, til det. Det var en helt sånn vitenskap, og jeg husker vi holdt på med de der, man gikk til Sørensen, han med sigarene, så fikk man de riktige Havana-sigarer, eller hvorfor, kassene, så fikk man, om ikke fikk hele, fikk man lokk, eller, og så skar man det til, passet til, og så gjorde man sånn som jeg begynte på her. Sånn at de blir ganske flat i toppen, sånn at de får større slagflate når du treffer. Ja. Pluss at de brente de, sånn at de ble helt, sånn at de ble brent, og så skar vi av det brente. Ja. Da påstår man at det ble sånn jævla, da ble det veldig større smell, sa de. Ja. Så de store guttene holdt på med at det skal være sånn, det skal være sånn, og vi holdt på, vet du, sant? Men hvor mange kunne dere være i en sånn klikket gjeng som, som kunne og spilte unisont, hvis du sier? Nei, det var faktisk ganske sånn, det var ganske sånn individuell kjør på det der. Ja. Vi klikket jo sammen da, med kompisen og sånn da. Ja. Når vi hadde på en stund, så kom det en eller annen mor, eller må du holde opp i det der, kan det bli fred her, klokken over, sant? Så fikk vi kjeft hele tiden, fikk vi kjeft. I 1960 kom fjernsyn, og du kom hjem, vi ser på fjernsyn. Alt det der, det sluttet liksom, når 1960, det sluttet det mest. Det var veldig naturlig utenfor. Det var ikke vanlig en jente satt på, liksom på gata med dere og spilte klikket? Nei, spilte de klikket? Var det noen jenter som klikket? Nei, da var du veldig tøff i trynet, altså. Ja, riktig. Ah, fy faen!